I en jungel av behandlingstilbud det ofte vanskelig å vite hvem man skal kontakte når man plages med nerve-, muskel- og skjelettsmerter. Med 6 års utdannelse kiropraktoren den faggruppen som best kvalifisert til å utføre en klinisk undersøkelse som må avdekke hvilke funksjonsfeil som forårsaker smerter og ubehag I muskler, nerver og ledd. I tillegg har norske kiropraktorer rett til å rekvirere røntgenundersøkelser, til å sykmelde pasienter, henvise til spesialistundersøkelse og fysikalsk behandling. Norske kiropraktorer utdannet som primærkontakt I helsevesenet. Det betyr at profesjonen autorisert av norske helsemyndigheter, og at dersom det skulle foreligge andre sykelige tilstander som forårsaker dine symptomer, så kiropraktorene på lik linje med legene kvalifisert til å finne ut av dette. Det også grunnen til at kiropraktoren benytter seg av noen av de samme undersøkelsesmetodene og instrumentene som din fastlege, men I tillegg utfører en grundig klinisk undersøkelse som kartlegger de underliggende årsakene til dine symptomer. I løpet av undersøkelsen lokaliserer kiropraktoren låsninger, betennelsestilstander, triggerpunkter, muskelknuter, prolapser og en rekke andre faktorer som forårsaker smerte og ubehag. Etter undersøkelsen det kiropraktorens oppgave å foreslå hvilken eller hvilke behandlingsformer som bør anvendes for å få deg raskest mulig frisk. På Klinikk for alle mottar derfor alle førstegangspasienter hos kiropraktoren en tilstandsrapport som med tekst og illustrasjoner forklarer hva som galt og hva som bør gjøres. I tillegg til den behandlingen kiropraktoren utfører, han derfor ansvarlig for å organisere og koordinere det videre behandlingsopplegget dersom det behov for flere behandlingsformer samtidig. Ved hjelp av spesifikke håndgrep kan kiropraktoren gjenopprette normal bevegelighet I ledd som forårsaker stivhet og smerte omkring leddet og tilstøtende muskulatur. Dette gjelder ikke bare I rygg- og nakkesøylen, men også I andre ledd som skulder, albue, håndledd, fingerledd, hofter, knær, ankler og føtter. Behandlingen effektiv, og allerede etter noen få behandlinger vil de fleste legge merke til at de har fått bedre bevegelighet og mindre ubehag. I de tilfellene en pasient trenger flere behandlingsformer for å bli frisk, vil kiropraktoren inkludere andre behandlere som utfører supplerende behandling. Mest vanlig fysikalsk behandling, trykkbølgebehandling, akupunktur, medisinsk massasje, slyngetrening og medisinsk smertebehandling. Alle disse behandlingstilbudene finnes på Klinikk for alle. De mest vanlige lidelsene kiropraktorene på Klinikk for alle behandler hodepine og migrene, ryggsmerter, brystsmerter, svimmelhet, bekken- og lyskesmerter, nakke-, skulder- og armsmerter, ischias og nummenhet I armer og ben.